Nominerte i denne kategorien er... Årets community. WeFan.net. FMNorge.no. Battlefield.no. FinalFantasy.no. Da blir det spennende. Årets community er WeFam. Slik at WeFan.no-gjengen er spredt over hele Norge, og dessverre så er ingen av dem til stede i dag. Jeg har fått gleden av å motta prisen på deres vegne. Redaktør Einar Holten vil gjerne si et par ord i tilfelle jeg skulle vinne, og det går som følger. Jeg vil takke juryen i Gullstikka for at vi har fått æren av å vinne communityprisen i år. Det er hyggelig at private fans i deres innspill som oss blir løpt merke til, og det inspirerer oss videre at vi nå vinner en slik pris. Det er ekstra hyggelig at vi vinner denne prisen på ettårsdagen til siden vår. På denne tiden i fjor lanserte jeg revolutionfan.net med et par andre personer som jeg fant rundt på forum, og noen jeg sendte fra før. Nettsiden har gjennomgått en rekke forandringer siden da, mest med tanke på design, og per i dag har vi 6 aktive skribenter, inkludert meg selv. Vil da til slutt takke Kjell Vidar, Magnus, Lars Olav, Philip og Mats, som har vært med på å gjøre WeFan til den siden den er i dag. Med hilsen Einar Holten, redaktør i WeFan.net.